Jeg digg sko dine. Barna. Digg taco. Du kan ikke miste. Kan ikke. Miste. Du har. Katten lik katten. Liker. Være. Der du er. Vi er det vi spiser. Det. Vi spiser. Du kommer til å digge det. Jeg vet at jeg vet at jeg sta som hest. Det er varmere der. Varmere. Der er du kan ikke miste det. Du har ikke. Du er mer st er mer sta enn meg. Det var et viktig var viktig tema. Samtalene. Han digger pa digger past med ost. Vi har en interessant har. Inter samtale. Om historie. Du kan ikke miste det. Du ikke har.